Nå går jeg inn, ja. Nå skal jeg bare en tur ut og ta et par, ja, en serie med månebilder, for nå er det så veldig fin fullmåne ute. Så jeg har akkurat vært på besøk, og nå skal jeg fortelle om noe etterpå. Ja, og så selvfølgelig sier at jeg har barbert meg, men det er på grunn av jeg har vært sår her og her nede, men nå er det meste vekk, så nå har jeg fått smørt meg godt. Vasket den deretter, og så bare la jeg det gro ut igjen. Det er veldig pent inn her nå. Jeg vet ikke hvor bra fokusen er nå, men her er månen. Jeg er inne i halvveis sesongen. Jeg skal bare se noe her. Pent innover. Ser du der? Fortsatt noe på. Det er vanskelig å holde seg ro. Så kan du bilder nå akkurat. Veldig flott måned var i kveld også. Selv om ikke den er helt fylld. Så ser du det der da, som heser med øyet. Ja, jeg har hatt noen problemer med å få koblet opp den der kameraet som jeg filmer med nå. Som er en av de action-kameraene. Andre der finner PC-en med en gang, og det programvaret der finner ut et eller annet nedi her. I hvert fall, jeg får ikke opp. Jeg sjekker minnekortet, det står jo selvfølgelig i. Jeg får jo filmet nå. Jeg vet ikke om det er... Uff, om jeg må stille, om det er noen tilbakestillinger på det kortet, eller inne i kameraet her. Men nå filmer jeg bare for å prøve. Nå skal jeg se om det går nå, for jeg var ute og filmer. Jeg var ute og filmer i stand. Jeg stod og tok noen bilder av månen, og så før det så var jeg... Jeg hadde vært nede hos en kamerat. Og han, det var han kameraten min som skulle være klare på... Ja, på den behandlingen da. Hvis nok så kom han hjem i går, og de på... Den klinikken, de sa at han var ferdig med behandlingen, og han reiste hjem. Han ser fresk og rask ut. Han har i hvert fall mer energi nå enn han har tidligere. Så får jeg håpe at det går den veien som det skal gjøre. Jeg regner med at det gjør det, for han har vært bestemt nå, men jeg synes det var... Det er rart at de sa et halvt år, og så plutselig sa en måned, men det er greit. Jeg har i hvert fall, som jeg har sagt, jeg har støttet fra dag 1, så... Jeg hadde fortsatt også hvis han hadde vært her oppe, men jeg støtter den selvfølgelig når han er hjemme også. Så må vi se frem til at vi kan finne på noen ting sammen, uten at det... At det er rusgrenet, da, at de kommer inn i bildet og ødelegger vennskapet og... Også som sagt, etter flere år med opphold, så har jeg ikke hatt så mye kontakt med han, sånn regelmessig kontakt da, det vil si fra tid til annen, og så er det det å
Jeg bør ikke gå mer inn på det, men jeg håper på at du får noen, at du kan bygge videre derfra. Bygge videre fra nå som man har kommet hjem, og så fortsette å få noe positivt ut av det. Og nå skal jeg si om det der jævla kamera blir registrert av PC-en din, for den er drittlei kødd. For hvis det her begynner å ta kvelden nå, så er det samme som at jeg må kjøpe nytt kamera igjen. Det er mye brukt, så jeg kan ikke klage på det. Jeg vet ikke hvor lang levetid sånne kameraer har. Det her har ikke blitt kastet i bakken eller i veggen eller mishandlet på noen måte. Men selvfølgelig har jeg fått bruksmerker og det er på det andre året nå. Så men ting blir slitt og slutter etter hvert å fungere. Også neste uke så skal jeg gå med han inne i YouTube-en igjen. Vi skal oppover. Jeg kan ikke si omtrent eller nesten der vi var sist, men det blir enda litt lenger opp, for dette blir siste turen i vinter. Renner jeg med, eller før, ja, før jeg fyller 40 da. Jeg fyller 40 i slutten av november, som er akkurat nå. Nå er det 1. november, og nå er det klokka over 12. Ja, den er faktisk 5 år rett snart. Så nå skal vi opp dit en tur. Det er noe likhet med Stiane, bare det er et annet sted. Det er Stiane, ja, men det er oppe fra Rådal da. Til å komme snart ut forresten, og så en til fra Bamle. Og så en fra Sørlandet, og så blir det siste her. Nei, det har ikke noe mer å si. Kommer bare ta kvelden her snart, og så håper jeg at kameraet klarer å fungere med USB-en på PC-en. Ikke så ta en restart og prøve på det i stedet for. Men så vi får følge med videre. Jeg vet ikke hva som skjer utover uka nå. Jeg greier ikke bare å lage en minivlogg. Jeg vil ha en sånn litt mer meningsfull. Jeg har også begynt å spille litt mer data igjen nå, for at jeg har ikke hatt tid, og jeg er stresset med for mye annet greier. Så filmer på den kanalen der også. Nå har jeg lastet opp en del filmer som jeg lager der selv. Kvaliteten er ikke så dårlig, men det er særlig den. Jeg spiller ikke så mye Call of Duty og filmer lenger. Med en gass i morgen der, ja. Så det er PlayerUnknown Battlegrounds, det har jeg spilt. De ser jo på kanalen min der. Samme med en ny Call of Duty Infinite Warfare, som jeg har dettet helt ut av. Men der er gameplayen ganske stabil. Samme med PlayerUnknown Battlegrounds. Det er ikke perfekt, men det er greit nok. Og så har du Gold Rush, som jeg kjøpte for ikke så lenge siden, og det er småartig spill. Det er langt fra ferdig. Det spiser RAM, og spiser prosessorkraft. Fremkortet sliter med å holde det i gang, enda det er en 970-kort. Det er i hvert fall langt ifra optimalt, men jeg gjør det beste ut av det. Når jeg skal fortsette å spille noe enn noe annet, så skal jeg heller ta oss og som jeg tenkte på. Jeg skal først da restarte PC-en, som jeg sa, og så skal jeg inn og stille inn ned grafikkinnstillingen på Gold Rush-spillet litt mer. Så det ser litt, ja, det ser ikke mye penere ut, men det går i hvert fall litt glattere. For det er det eneste jeg kan gjøre for å få det til å gå bedre, så og så skal jeg se om jeg får rota meg til Rise of Tomb Raider utover. Jeg har i hvert fall tid nå, litt før helgen og etter helgen, eller i helgen da, og etter helgen da vet jeg ikke hva som skjer, men jeg skal i hvert fall ut med kameraten min, så finne på noe med han, men greit,
Da får dere kose dere og følge med videre. Hallo igjen, ja. Da har jeg kommet meg inn igjen, og så satt på en klesvask før kvelden, så jeg finner ikke riktig å få det gjort det før nå, men sånn er det. Så da har jeg vært ned med kameraten min, og igjen, så han har fått orden på noen ting, da, og han tenkte noe hjelp til noe. Og så kunne jeg skrive noe på engelsk til et selskap som ikke klarer å holde seg til norsk, kunne det være norsk selskap, men tydeligvis må noen gjøre det jævlig komplisert. Utenom det, så er det sånn at jeg skal holde med sånn, det blir siste plassen som jeg skal oppover. Han er en YouTuber som jeg kan nevne å si navnet Espen, det er helt sikkert å si. Så ikke begynner å misforstå seg her, og for han ser på det jeg lager, og andre folk også. Snokker jeg litt rundt i eskene mine for noen dager siden, så fant jeg de gamle linealene jeg har der. Som er litt artig å ta vare på. Det er ikke strøkende, men det er i hvert fall... Noen samlet mye rart, jeg har bare hatt de. De er begynner å nærme seg 30 år gammel. Her er den kalkulator på den ene siden, så har de en klokke der. Jeg vet ikke om mamma har klokkedelen liggen hjemme. Men det er i hvert fall tatt batteri der. Klokkedelen og lokket også er vekk. Så han har lokket på den selvfølgelig. Uten det, så er det den. Som jeg har igjen da. Jeg fortsatt bruker den som lineal, men ikke som kalkulator. Og... Jo, kanskje hvis jeg hadde akkurat batteriene, ja. Men da må jeg tape de fast. Jeg har 100 andre kalkulatorer rundt omkring her, pluss T på telefon. Men da tar jeg med ro ut uka og gjør det som jeg normalt gjør. Det blir ikke så mye vlogging ut på telgen nå, men jeg lager konsert i spillvideoene, som jeg sa. Så følg med videre på de. Men jeg slipper ut videoer automatisk. Så følg med videre. Og vi er inne og har med noe mat, og så... Ja, da kutter jeg i hvert fall. Hvis du likte videoen, gi den en tommel opp. Hvis ikke, en tommel ned. Hvis du... Har du noe på hjertet, kommenter under. Hvis du lurer på, så gjør du selvfølgelig det samme. Del, favoritiser. Hvis du vil følge med videre, så subscribe dere. Og så trykk på bjelleknappen for å se på de nyeste videoene. Ha det godt.